Du husker du har spilt før Carpe Diem? Jeg har møtt de et par ganger. Jeg husker ikke, jeg tror jeg har spilt før de et par ganger nå. De er veldig, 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 veldig snille folk, og er veldig fine budskap i musikken deres, synes jeg. Så jeg liker veldig godt det de gjør også. Er du liksom opptatt av hvem du spiller før og etter i forhold til hva slags publikum du får? Ja, det har jeg ikke tenkt på. Nei, egentlig ikke. Jeg tenker, altså fordi at jeg tenker bare folk som meg, jeg elsker jo enn klassisk musikk, og så elsker jeg å gå heavy metal. Så det er jo, altså, jeg tror bare så lenge det er god musikk, så er det jo utrolig mange forskjellige sjanger som kan falle i smak for en person. Håper jeg i hvert fall. Og vi kan jo også nevne igjen, vi er direkte her på Facebook, Aurora spiller på Øya-festivalen i kveld, Øya-festivalen som starter i dag. Har dere noen spørsmål til henne, så rekker vi noen få til. Hva synes du om de spørsmålene som kom inn til nå? Det er veldig fine spørsmål. Det Arne spør, skal du til Kristiansand igjen? Ja, det skal jeg, tror jeg. Hvis ikke, så jeg beklager, så beklager jeg for at jeg lyger. Men jeg tror jeg skal dit i desember, i starten av desember. Herlig jente, ha en fin dag, er noen som sier. Du er den fineste artisten, ærlig, naturlig og kjempeflink til å synge. Åh, men så fin. Skal vi se, gleder du deg ekstra til å spille i Bergen versus andre plasser, spør Julie. Ja, jo. Det er som å spille, hva gjør man da? Spille fotball på hjemmebane? Er det noe man gjør? Ja, det hender jo det. Ja, jeg kan egentlig ingenting om fotball. Andre hver gang spiller man ofte på hjemmebane. Andre hver gang, ok. Nei, men nei, det er kjempestas. Det får jeg, altså det er ikke ofte man kan spille konsert og se sin egen familie i publikum. Og så gå hjem og legge seg i sin egen seng. Det er veldig kjekt. Og det er veldig stas. Man føler jo at alle er så støttende. Og de er jo det. Alle i min hjembygd og i Os. Så det føles veldig ekstra sterkt. Men i Norge, egentlig hele Norge føles veldig sterkt. Men bergensere, vi er jo alltid veldig glad i Bergen. Så jeg er jo er alltid stas. Robin spør, hvilken sang er du mest fornøyd med på det andre albumet akkurat nå? Andre albumet? Ja, du mener albumet, men jeg har jo en EP også. Ja, det er mulig det Robin lurer på deg. Det er det som å velge mellom ungene sine, liksom. Robin Larsen, hei! Åja, du kjenner deg. Ja! Altså, hvis du mener det andre albumet som skal komme, fordi man vet aldri med Robin, han vet alt. Så det kan være at han allerede vet om sangene som skal komme på andre albumet. Og da er det en sang som heter The Wild Rabbit, som heter Den Ville Haren. Men jeg tror på mitt første album, så liker jeg best Home, akkurat i dag. Johan sier, du må jo komme en tur nordover til Finnmarksvidda i desember. Ja, Johan. Jeg vil det. Skal du spille overalt? Ja. Men det er spesielt. Jeg har spilt en konsert, bare i Vadsø. Det er jo ganske langt i nord, ikke det? Jo, jeg tror det. Nesten helt. Og det var jo helt nydelig. Det er jo så nydelig Norge er når man kjører rundt. Men jo, det vil jeg. Jeg skal fikse det. Du nevner dette med at du skal spille mange steder. Du jobber med et nytt album. Har du noen andre spennende planer fremover? Du har jo vært på mange talkshows. Du har jo booket til både en og det andre. Eller du har vært booket til det ene og det andre. Er det noe annet du kan avsløre for oss? Nei, altså, det har jo skjedd mye spennende rundt litt sånn auditions. Auditions. Og det har vært litt spennende. Men så har jeg ikke helt vært så interessert i rollene som de har. Jeg har ikke lyst til å spille en jentedrolle. Jeg har lyst til å spille spøkelse som hjemsøker av folk. Men kunne du tenkt deg å ha spilt i film? Ja, så lenge det er en skrekkfilm. Jeg kunne spille eller en skrekkfilm eller en fantasyfilm. Og hvem hadde du vært? Hadde du vært liksom den personen som ble skremt, eller den personen som skremte? Jeg har litt lyst til å være en person som har stått opp fra de døde, kanskje. Ja. Eller en av de. Har du sett Harry Potter? Ja. Du vet, den Harry Potter og ildbeggere. De havfruene som ligger nede, de er kjempeskumle. Jeg har lyst til å være en sånn havfru. Hvordan, jeg klarer ikke helt å skjønne, hvilke... Jo, fordi at de er vakre, men de er veldig skumle. Altså, og det føler du klær deg?
jeg har bare lyst til å være noe som litt skummelt. Jeg hadde... Det hadde vært flaut å spille forelsket. Det mange som sier sånn, lykke til i kveld og gleder seg til det. Hvordan du før konsert? Går du liksom litt inn i deg selv? Eller trenger du mye sånn sosial støtte? Nei. Jeg går egentlig rundt meg selv ganske mye. Jeg pleier å gjøre litt yoga, sånn til å få strekke litt på kroppen. Det så deilig. Det som sånn som kattene gjør av og til. Det viktig å gjøre av og til. Så det må jeg alltid gjøre før jeg skal på scenen. Så liker jeg å... Jeg varmer sjeldent opp stemmen. Men det skal jeg begynne med. Hvis det noen der ute jeg sier at jeg varmer opp stemmen til, så skal jeg begynne med det. Fordi at det veldig viktig. Jeg jo bare dum som ikke varmer opp. Men... Fordi du synes det kjedelig, eller fordi du føler at du får bedre stemmer det? Eller? Jeg synes det kjedelig. Det tar så lang tid. Og så husker jeg ikke noen av ritualene heller. Så, men bare roe seg litt ned. Og tenke at, for at nå spiller vi veldig mye, så jeg blir ikke like nervøs før jeg skal synge. Jeg blir jo alltid litt nervøs, men ikke sånn at jeg holder på å dø, sånn som jeg gjorde før. Men så jeg må, det er viktig å si til seg selv at altså, hvor viktig denne jobben er, og hvor viktig akkurat denne opptreden er. Vegard spør, hvem blir du inspirert av? Nei, mange. Det varierer hele tiden, og det er jo så mange jeg er inspirert av uten å engang vite det. Jeg tror jeg er, altså min, de jeg hører på, er jo de jeg faktisk ligner minst på. Utenom kanskje Enya. Jeg er veldig inspirert av Enya. Den vokal, altså det vakre, men jeg har lyst til å ha noe som høres ut som Enya, noe drømmende, og mikse det litt med noe veldig tungt. Jeg er veldig glad i heavy metal også. Men det blir kanskje litt mer sånn på andre platen. Forandrer det seg veldig hvem du er inspirert av? Sånn. Ja, det gjør jo det. Det gjør jo det. Men jeg er veldig inspirert av klassisk musikk. Edvard Grieg. Altså, jeg er veldig, selvfølgelig altså, artister som Kate Bush, veldig glad i. Bjørk, veldig glad i. Jeg er egentlig bare glad i folk som er seg selv. Fordi at det er forfriskende. Men det er folk som har makten til å 100% gjøre det man vil. Da. Men det er jo veldig inspirerende. Og, nei, å være sterk. Og jeg spiller på andre ting enn... Nei, jeg vet ikke. Og spiller på ord. Visdom, altså på å si. Babak skriver, har du planer om å spille et eller annet sted i Telemark i en ikke så fjern fremtid? Så mange som vil ha seg til sitt distrikt. Men det skjønner jeg kjempegodt. Ja, det er så. Ja, jeg håper jo det. Jeg har jo lyst til å gjøre en skikkelig Norgesturné der man går absolutt overalt. Det er dumt å være en norsk artist og bare spille i de fem største byene i Norge. Det er tull og tøys. Så jo, det er vel en dag så skal jeg gjøre det. Jeg vet ikke om jeg skal i år da. Kanskje i 2017. Du, tusen hjertelig takk for at du var med oss her direkte på Facebook. Ja. Og masse lykke til i kveld. Takk. Er det noe du vil si til de der ute som kanskje skal se deg på scenen i kveld? Ja. Ta på varmere klær enn dere tror dere trenger. Gjør det. For det blir alltid kaldere enn det man tror. Og så drikk masse vann. Vil du si noe til de som ikke skal se deg i kveld også? Så har du muligheten til det. Gå og se Anne Brun. Ja, men som ikke skal på Ørfestivalen. Som bare er et annet sted i Norge. Ja, ok. Hvilken dag er det i dag? Tirsdag? Er det onsdag? Ja, selvfølgelig. Jeg spiller jo på onsdag. Ja, det er i dag. Ja. Nei, jeg vet ikke. Bare ha en nydelig dag. Pust. Det er viktig. Pust. Ha det bra!